til i utlandet, og vi jo liksom forbanna mange oppe på dette lille berget her, så at vi hevner oss så bra i utlandet som det vi gjør, jo bemerkelsesverdig. Dette her svært så gode idrettsutøvere der også. Ja, du trener jo hver dag på dette. Ja, det har trent helt siden 5 år gammel med kjørebreit. Det en annen lensmann ute i Follo som har irritert seg litt over Åsbjørn. Nå har han endelig fått på bane, og det vel antageligvis ganske glad for. Fått på bane i utlandet? Ja, fått på bane i USA. Team Need for Speed, Japan Auto også. Fredrik Åsbjørn. Så har vi Monster-sponsede bilen, Supra til Kenneth Moe. Kenneth kjører Gempol også, det har vi nevnt tidligere i dag, Geir, og han skal også delta neste år, og du ble vel mer eller mindre invitert med som kartleser. Ja, vi har alle, de fleste av oss har vært inne på YouTube og på diverse TV-programmer og så sett det der sinnssyke bilracet. Og det var ganske langt det som var i år, det var jo Østfronten, Venezia og Paris. London, Paris, Barcelona, de gipsekjørte ut i hele Europa, og skal det da grisekjøres forhåpentligvis hvor røyking ikke til arena. Ja, om det ikke noen kollega fra før, så skal vi bare fylle på med enda mer. Jeg synes det der at det ikke så røyking inne lenger Ja, da vi i gang, og vi ser at det hva skal vi si? Det helt jevnt så langt. Ja, og det Åsbjørn som ligger og leder følge. De skal jo kjøre så tight som overhodet mulig her. Så begynner de vel på da i neste sving her. Nå ligger først. Det jo så biler, men 5-6